går vi inn i gamet. Ok, da er vi inne i gamet. Ikke sant, Daniel? Det er vi, vet du. Så, yes. Jeg har blitt svær allerede. Allerede? Jeg er sånn bitteliten for. Skikkelig liten, liksom. Så, ja, nå har vi fått begge sin skjerm. Så det er skikkelig bra. Vi har fått facecam. No! Wow! Kom igjen! Åh, oh, det var mye sånn masse som jeg fikk av han. Åh, kom igjen, jeg skal ikke dø allerede. Oi, nå har det blitt stor, ja. Jeg er større enn deg, i hvert fall, for å si sånn. Det... Ja, jeg var sykere enn deg, så. Nå skal jeg ikke dø av en lille der. Det er viktig å prøve å booste seg, sånn at man kommer foran dem, sånn at de går inn i deg, sånn at du får masse. Og da blir du gigantisk, for å si sånn. Oi, jeg fikk masse. Veldig mye masse. Nei, det er ikke meg. Er du bare en? Hvordan får man sånn regnbue-greie? Det er forskjellig. Du får forskjellige farger. Ja, men man har aldri fått sånn regnbue-greie. Men det skal prøve å bli gigantisk. Kanskje vi kan finne hverandre? Er det... Åh, nei, det var ikke der. Åh, nei. Åh, nei. Kill me. Åh, jeg trodde han var kill meg. Åh. Ta det, du. Nei! Er det mulig? Hvordan går det an? Jeg har sett at Jell-O og PewDiePie har spilt det spillet her. Ja, Jell-O. Nei, Jell-O. Ja, det er Jell-O. Det var Jell-O. Vet du ikke hvem Jell-O er? Jelly, sa jeg. Yes, ja, jeg sa Jell-O. Nei, jo. Jo, faktisk, jeg sa faktisk Jell-O, ja. Oi, der er det en det tyske flagget som jeg tok. Og så hjalp han andre, sånn at han ble litt større. Det er jeg vet ikke om det går en time, sånn som jeg har jo. Jo, det gjør nok det. Det som er viktig er at du prøver å gå i ring rundt igjen. Hvis du er skikkelig stor, da er det lurt. For da kan du... få en som sitter fast inni deg. Eller ikke inni deg på en måte, men inni den firkanten. Kanskje det. Oi, det er Lolole Meiler Demonti, eller sånt. Vive la France. Lolo. Han fikk rekord. Han har rekord i dag. Ja! Jeg klarte det! Åh, masse! Går det an? Går det an? Er det mulig? Så stor jeg var, altså. Jeg er 220 nå. Nei, nei. Hæ? Jeg var jo nesten ikke nær engang. Ja, jo da, kanskje. Men, ja, herregud da. Man burde kanskje komme litt nærmere for å dø, for å si sånn. Men, gå. Er det sånn at man kan være på samme bane? Eller... Åh, kom igjen. Masse. Oi, oi, oi. Jeg er skikkelig svær. Jeg var svær. Det var en drittunge. Det var ikke meg. Han tok meg. Nei, det var en rød. Nei. Ok. Åh! Oi. Nå ble jeg svær. Ja, jeg blir skikkelig svær. Jeg går til å ta og komme. Wow! Wow! Åh! Skikkelig svær jeg nå! Se på meg! Åh, herregud, da kom du. Var det meg? Jeg kom med deg. Er det jeg som tok deg? Og som farger du. Wow! Se på meg! Oi, jeg er svær. Oh my god. Åh, jeg er svær! Jeg er svær! Jeg kan ikke se hele meg engang. Hvor er du? Jeg vet ikke. Jeg er midt på kartet. Ser du videre? Nei! Nei, jeg skulle prøve å svømme forbi den, så klarte jeg å få... Oi, der er rekorden min. 7... 1323
Jo, det var 723 meter, tror jeg. På spillet er det meter. Kanskje centimeter, jeg vet ikke. Hvis det er like stor størrelse som det er i virkeligheten, så er det i hvert fall ganske svær, for å si det sånn. Da tror jeg det hadde spist opp mennesker. Kanskje det hadde spist opp elefanter. Elefanter kunne jeg spist. Hvis det hadde vært en så svær slange i virkeligheten, for å si det sånn. Liker du slanger? Nei, jeg hater slanger. Hvertfall sånne drittslanger som det der. Drittslanger? Ja, drittslanger, ta meg! Han kjører sånn full fart foran meg, sånn at jeg dør. Drittslanger? Det var en slange laget av dritt. Nei, så døde jeg også! Jeg har ja, er det mulig? 800. Nei, døde du av den lille greia der? Døde du av den der? Du døde av den? Seriøst? Er det mulig? Nei, jeg er så dårlig. Ja, da er jeg ganske nærme deg. På den streken til midten. Ja, jeg er ganske nærme deg. Ganske nærme deg, for å si sånn. Hvis du ser ned på kartet der, så er jeg ganske nærme deg. Så nå kan vi kanskje møte hverandre snart. Nå må vi komme ned til deg! Jeg vil møte deg! Kan vi møte hverandre snart? Nå burde du være her snart. Du burde være her. Hvor er du nå? Hva heter førsteplassen din da? Førsteplassen heter Avava. Nei, vi er ikke samme, vet du. Åh, jeg synes det spillet her er faktisk ganske gøy. Er du enig, eller? Jeg er ikke så enig. Jeg synes det er mye bedre enn Agario. Får du ikke noe dør helt, ja? Nei. Agario er kanskje like gøy. Jeg synes faktisk Slither er sykt mye mer gøyere enn det liksom Agario er. Agario er ganske spennende, og jeg har blitt ganske hekta på Agario, men må kanskje bli hekta på Slither. Det går ikke, vet du. Jeg skal bare finne noen svære, eller sværinger nå. Ja, men jeg blir ganske svær allerede, så jeg... Kan man spise? Ja. Åh, de der gjør at du døver. Ok, da vil ikke jeg bli hittet av den, for å si sånn. Åh, jeg er så dårlig. Neida, du er ikke dårlig. Jeg er dritdårlig. Nei, synes ikke jeg. Jeg synes ikke det. Ja, men da der var jeg. Er det mulig? Facecamen stoppet. Så ja, da tror jeg vi sier ha det. Så gjerne del med vennene. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Dan Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av oss. Ha det!